Är det här? Ja, det är mitten där. Är det här, ja? Här han bor. Här är han bra på snö. Här är det, så god snö. Ja, okej, jag tänkte att det var snö. Det är någon sådär jävla i sidan. Du gick ju där han har en fin bor. Ja, han bor helt inne i henne. Ja, ja. Särskjuhus? Nej, det är någon... Klockla? Nej. Då lossar vi bara av där hvor vi skal gå inn der. Det er det her, det er fint. Ja. Mm. Tusen takk. Nei, det er mange som heter i Island. Ja, det er det. Thank you.
him there. In Copenhagen, sitting under the tree, drinking this white wine, very uncomfortably. Said to me, I love this man in Bucharest. I call it burning, burning, burning love.
Jeg surer litt tidligvis der, altså. Eller hva? Skal vi høre igjen det? Ja. La du merke til noe, Terje? Veien langs her, er det ikke det også? Jo, rett etter at dere kjørte opp her, så kunne du kjøre over en bitte liten bro, var 50 meter lenger bort. Ja. Det er den gamle veien, sant? Er det ikke det, eller? Jo, men nå har de jo utbedret den litt, da, så det er sånn bom der. Det er litt stilig, den der bommen der. Eller ikke bom. Det er bare sånn du må hive på. Myntenkast eller noe sånt? Nei, det er bare sånn en kasse eller sånt. Ja, altså, det du betaler, hvis du vil betale, ja, det står jo liksom at du skal betale det. Ja, ja. Det er bort hvis ikke du betaler det. Men det er bare å stole på at ja, folk rundt her skjønner at ja, vi må jo bare få betalt den veien på en annen måte. Ja. Bare setter i gang gitar. Thank you.
Jeg snuser inn bensinosen. Det er vidunderlig. Jeg pumper inn aktiv oktan og forgasser.